Også lokalavisene kjenner mediekrisen på kroppen. Vi kjenner historien. Kjærkomne annonsekroner forsvinner ut de store globale aktørene. Vikebladet Vestposten i Ulsteinvik er blant dem som ser alvoret i øynene. Annonseinntektene har falt veldig mye de siste årene. Facebook og Google sin inntog på det norske markedet og alle de milliardene som går med dit, er jo en forklaring. Så hvordan skal mediebedriftene øke inntektene sine? Har du svaret på det, så har du lagt gullegget med det myklebust. Vi har ikke den oppskriften enda, men vi ser jo blant annet dette her som nå er lansert, at vi skal få et stort annonsesamarbeid gjennom Schibsted i Polaris, der vi skal kunne gå inn og ha mer brukerstyrte annonser. Mediemangfoldsutvalget, ledet av Knut Olav Åmås, la 7. mars frem sitt syn på hva som skal til for å redde norsk journalistikk. Det bør tas et krafttak for lokalmediene og omfordele en god del av pressestøtten til aviser mellom 1000 og 6000 i opplag. Det betyr minimum 750 000 kroner i året, noe som er en økning for alle lokalavisene på Søre Sunnmøre. Den som eventuelt får mest, er da Mørenytt med 323 000 kroner ekstra i året.